Hei tid, så det atter her vi har noen parti av Gjerstamal, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg så vel av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henda parten av Gjerstamal, og jeg får spørre Paul hva du hånd ligger av Gjersta og i det. Det blir mer så lunch av Gjersta, vet jeg, med Efsusbrand. Jeg kunne komme nata og lese om han som panteren om arvåkere. At åknarfolk hansara skal være enterløst, dårlig hansara til prøys. Og så sier han i sier årene som vi tenkte på særlig. Så han fikk at høyre om tryggtikkere, og Herren Jesus, og kærløykan. Og kærløykatikkere, som det har vært latt inn i høyloven. Jeg vet jo ikke helt jo pæta takka for deg, og minnast deg i bøn og munn. Jeg god har råkara Jesu Kristus. Fæger dordarinnar skal djeva deg anta vorstams, og åpenberingar til kunnskapen seg, og opplysa ei i hjertatikkara. Det lukket som en konstatering av hva og hjertakkere, hvor det? Og opplyse ei hjertakkere til å skilja vevnene, og han har kallat det kom til. Hvordan ryker det dårlig arver hans her i midtlen inn i Høylevo, og hvordan jeg metalliga stor kraft hans her og åkken, som tryggva, så det som veldigast ikke hans her virkar. Som han vurste i Kristi Jesus, da han røste han opp fra en mot deg, og sette han ved høyre og hånd så inn i himmelen, høyt i alle tiggen, atlan vinterløyka, alt valgt og herredøm, og hvert navn og nevnt verur, bæge, ikke bare til Jesu veralt, men også inn i kommand. Alt leie han under føtter hans herre, og gav samkomne han som høyt, iver ötlån, det ett öliga kraftigt uttryck. Ja. Henne som lika med hans herra, fyllt av honom och fyller allt i ötlån. Och så som jag också säger om detta, så får jag komma in i att det är en salmavers, för här to kanst vara öjna. Tala så har vi goda lögna. Om det ströj och allt det här som i lögnerna, men kan ikke svært å finne så lett tøkne hans hjärsta vinna. Jeg alltid at det så vekkert. Jeg sitter i tøkne at færre to kan svære øyne og tale så vi goda løgna. Det er ontefotler innganger til å få åpenberingar kunnskap om han. Så ser vi for å skilja vevnene, som vi kallar til. Og jeg vil be han så innallig om at vi kommer til det. Det er nøye at oppfylle etter kattelen. Vi vet alltid at det ikke var det. Det er ikke endelig nøye til vi vet at det vi nå snakker om det. Som at få sånn godt det, men lät oss röjna Daniel, ja? Ja, akkurat, ja. Så jag vet inte om du fortsätter det sen. Jo, att det Efesos brev ett så omedelig rukt brev. Det så nekve dyrabærs handleikar ui, altså. Og langt åren her som tålig, altså, har langt flere sannleikar være som så tydningamikler. Og jeg halte at et som hever fyllt okra sendingen allan veien, det er en undertone i ødlån, hentan her samme trångte som Paulus uttrykker, å slippe at opplysa. Tog opplysning av hesten her ødsten her, vi Guds året, vi heile andanna, det er det beste vi kunne få. Tog åknen som vi tar finnkje, hon så helt omedelig stor, vi kommer alla häst omgantla fäta alltså. Går så stor och rik hon men korsne så det öjla gott för oss att vi vara upplyst. Ja.
Og Paulus han sier i en ærestess at vi kjenner brottene, men ta det fullkomna kommer. Ta det så ikke anlitt til anlitt, ja. Men vi er ikke kommet her til at det fullkomna er kommet, så det er ikke før enn ta vi så ikke anlitt til anlitt. Og inntil ta, så er det som Guds år og ante gjør dere, som altså, så øyla godt for dere innre mennesker, og her er vi for alt dere mennesker. Altså, det kan ikke og i løyve okker erstatta det her. Jeg skal lukka lesa okker til i første kapitlet som han sier at til kærleikan, vers 5, tilskille han okkom framman undan jeg får sånne korsa ser vi Jesus Kristi etter fruja raje vilja sånns najet årt søyne til prøys som han fagna jeg kom vi og i noen elskar jeg. Og i hånden har vi et endurløsningsna, vi ble vi hansara, fyrirgjøving sintan, etter nærrujtum i hansara, som han røyklig han kom i okkom i ötlom ustam vi vite. Da han kunngjørte okkom, landarmal vilja sunns, etter fruja raje søynum, som han hei tidsi tja seg sjálfun, hus alt i fytling tøyana, at han atter skulle savna alt til åst, og i Kristus. Det som i himmelen og ned, og det som er gjøren er. Og i hånden har vi døysten finnes arvalot, vit og i framman undan, vår og atla til han. Etter tøy han har sett seg fire, og som virkar alt etter fruja, raje, vilja svins. Altså det man sitter og i som frie noen som sangre sier, bare færre er du kan svære øyne, og tala så vi godt av løgna. Så det her når jeg kan finne som at det her kan lese opp for dere. Ja. Altså at vi kommer inn altså. Jeg så ikke det innanfra. Vi kunne ikke så ikke det så godt som det er. Derfor er det gjør at jeg vil komme hjem. Men at så ikke det så vel at vi bare selv for at fakna døy til han som er beskivet åkna, og til for åndsje, til han eie, til ikke av verskån eller noen ørene. Nei. Det er. Som vi døya sammen, kære systen, som er vøyt, at godspann tråa innast inn i etter, at veksa opp til hans som er høtte Kristus. At han skal få søgn og innskjer oppfylt. Og i løy vi akkara, er vi færa, om vi færa, tjagn deian og lika vi lagt denne grøv, etter vi færa og jeg er noen for en egen årsak. Akkurat, ja. Ja. Altså, jeg ser årene som du leser her eisen nå, det er så fyllt og lata av gøske, av nøye, av kærleika, og hvordan hjertelig velkommen vi ikke har hånden. Og jeg husker om det ganske nektsikkvande som halta øyla lyte om seg sjølvan, men her til jeg sier at Gud helt ikke lyte om det. Nei. Det her som han sier her i vers 5, at du er kærleika til skilen og framman undan å få sånne kår tjasser vi Jesus Kristi etter fria raje vilja søns, nøye dårlig sønn til prøys, og så kommer det her, som han fagna i okkom vi, og i hinnom elskar, ja. Altså, fagnaver, det ble nok populært år i hese tøyene, eller ja, nu var døvende gossere. Og en av fyrir sa jeg til her firmaer, at god faks hever rotlet han reia løperen ut fyrir okkom. Det det som han helder om okkom. Kvistla vit så halda lyti om okkom. Ta han ser okkom og sin egna sånne, og til her og i landamalet ligger. Nettopp. Hvis han så kom utan han,
alltså så var så passar allt det som det negativa som håller om oss själva. Akkurat. Men vi trunner av sån hansara. Så vi kom in vi tar støve som sånne själva ui, ja. I för färgen. Ja. Och tog vi lika nek verdt og Guds færs eia som han. Ja, nettopp. Ja. Vi hade nevnt det senast, eller var nästan fullkomla, han gjør seg til ett vi okkom. Ja, akkurat. Så, ja, samma vaksen og alt det her. Og det det som verileggen, og det så ommetelig godt for å kunne få vite, at vi her, og i heimen enn, og i likhamn enn, og vi ødlån tog som her til høyre, og til øyla nek som slipper leipa og akkon, myskre stendt etter det, det kan ikke skjale akkon, tog at så heter kunne skjale Kristus sjølvan, og det kan det ikke. Men om vi ikke opplyst om det, så sutja vi opplever vi okkon eisen som øyla sarper i for ødlåntime avlåpen som kommer. Han faktisk øyla nekv inn i aty og i Efsos-braun, eisen i endan. Han har läst en bok om tro på det och hvordan nektar lunget der var ute i sen var en tallet som kom akkurat som i förren gång som förra till Chips då blev det bara allt där ja och komma att sätta upp nior och köra torv och som att konan ströjas vid rest och vattnen ja det känner jag till ja. Och så läser jag om att det är bättre. Det är väl inte så långt att det är en 30 år alltid. Utan att komma hem alltså. Och så nu är det för gammalt till orska inte mer. Och så stämde det här och hittat det och det kommer in i kajen. Och här var en onkel vi som är ju det stora antötning kom på höjra vår och regelövaren blev lagt. Och så känns ner och igen den här mannen. Han tror bara han. Mannen så här så kom det. Att han känner. Satans skjäten på illen i sådär. Han såg samman. Och det var det att. Ongen hussar om oss. Och så säger han där vi konerna. Konan säger gav nu måste släppa hästen. Du vet det inte kom hem. Nej, akkurat. Vet. Det är mänka större än det som nu kom fisk här. Ja, akkurat. Vet. För nu har inte det här som vi förr var. Men hem är vi inte kom. Nej. Och det är fullständigt kappa jag någon alltså till att söka. Ja. Det hade haft en metalliga avväxt i sin värst. Här ute, ja. Ja. Det visste att det var 30 år, så det är ju en hel generation, alltså. Ja, människorna. Ja. Jag kom tankar om det som vi läser i kongaboken alltid, att om Elisa profet och dröntjena. Det var omringar av arameare här någon. Och Elisa var pura roller. Ja. Så han sa något som dronken inte sa. Nej, då ja. Men han bär så han nog man lärde egen uppåtdronken. Han sa. Och ta sa han väldiga och känliga herren så han extraste. Ja. Han här som var mot dem och Ja. Och tatt särskilt här. Ja, så kommer frier fylke vi tog. Ja. Man kan säga att frier fylke vision, alltså vi upplösning, ja? Ja, upplösning, ja. Och det är så akkurat det. Ja. Ja, det är... Man hör inte en löjve så ofta säga att det är alltså. Det man nu över lärt i havn och vi är nog snäck vid havn till jag är nu allt rycker någon. Och så var jag och att jag ska skola, att skolan tar festa och tog svåna brev. Och jag minns också jag platt att sådana kvaliteter vi kom det tar så en ekver lärlingar ur Österrötne. Det här är ju inte att jag ska vara helt inte om kvalitet. Jag klart så var de kvalitet. Och så
Så kom att för att alla stora till såna kvalt. Ta ver onkel att ta imon skipnes, han synte större än Trantor. Komena onkel att ta imon. Jag kan försynja. Och så pladerar en renna nian till det gatmöte i Näsar. Ja. Och så slantade jag här och jag var en vits på fyra månader tyvärr. Eller kollegorna. Ja. Och jag minns det Arin där jag där. Ja, lärlingarna alltså. Och så och Klämont, han blev förlovad över ta. Ja, Klämont och Kluron, ja. Ja. Mamman sa syster Ismar, Foglaviren. Ja. Och så han var bunt i botchen, det var bara två botcher allt. Så han tar in i fyra. Ja, han var också känt över. Öliga sålast det varst. Då vi hade pratat vi ötlo. Klämont var mer sitter ut, ja. Och så blev det klämt att se av mig och det är ju bara horskvatt satt om det. Det är ju kört. I sitt upprörsleit så var det lämnar det så ja. Då är att nej jag vet att säga han. Jag vet att säga klämt väl han är akkurat att säga mig. Så akkurat lycka ut. Jag vet han helt väl. Formen ja. Ja. Han bor i hamnen. Han bor där ute i Grönland. Ja. Och tandklämmet, ja. Ja, tandklämmet, visst. Och så är det här som jag också om det samband vid att det är att få uppenberingar alltså. Bara han ser med så kommer han till mig tog att vi var samman akkurat, ja. Så, ja. Och han följde det samma och han ser så att man var så fredlig. Ja. Och ja, nej, så var det här, ta Jesus till Sveinabrev, va? Syska var öliga var med, otroliga var med. Och han är just med det såret. Reklam, vad man gör så såret. Reklamskylter. Skylter, ja. Ja. Det var det. Vi hittas då, aften, ja. Ja. Så och så är jag skriva mötas. Det hade inte honom inte. Nej. Det måste jag bryta. Vi hittas då. Och han brukade det här året mötas. Möte, alltid möte, säger han. Det var alltså det var bara så. Och jag smålte spela på honom. Han blev akkurat han säger med alltså. Det bara lyckas som, det glapp ur honom. Det att man klarar inte. Han stannar mot det och jag har ofta också om att det är. Hur ska man klara att stanna mot det för uppenberingar till kunskap om han? Och att sådär hur så röjgrönt året hans är i medeltid höjlo. Och att uppleva hur så omvätliga stor kraft hans är som han vurste i Kristus där han röstade han uppfattar med dig och sätter han vid högre hans höjna. Och sannolikt inte han, vi sitter här röst. Ja. Ja. Det säger han tydligt. Ja, han sitter tydligt att du kan sända det fram. Ja. Han sitter då, alltså. Han sitter långt i nästa kapitel. Ja, nettopp. Att eisne tikkun er han gjørs livande, tikkun som dei våre og i misbroton og syndon tikkara som tid avlevd jo etter tøyarandan i hesen heime, etter høvdingan i hervalden og i luftene andan som nu virkar og i bøtnen og løytnesins. Middelt herra vårt eisne etter avur og levde og i gjerndun hals okkara, gjørdu til som holdt i hoksanina vilde, og våra nattore bøten vreinar eins og hinne, men god som ryker miskun hever for mikla kærlega som skuld som han elskar okkur vi, eisne tar vi vår deg og misbrotten okkara, gjørst okkur livande vi Kristus, av nøye det frelst, og så sier han, og reist okkur opp vi honom, og sett okkur vi honom, og i hin himmelska heimen, og i Kristi Jesus. Hatt det. Ja. Hatt det. At det her og ta dyra bærasta fyrir at komme inn i et løyve som vi døyas, han givet okna men det som jeg mest var rundt han om
Men alltså det pura fruta kommer ut då. Du är sett det här. Också att det också där till att du sitter här som Kristus sitter. Det är som väldigt uppenbarelse. Öjligt, jo. Ja. Jo. Du sitter här, långt och nu. Och han ser att det, och han ser det inte. Han ser Kristus och i det. Och han ser det och i Kristus. Ja. Alltså, ta och ta gånger upp för oss. Ja. Det är av fätele som en frierläxt. Ja. Tror att det är inte, att det är tryggaste sted som finns. Det kan inte finnas. Och det är en evigt tryggleid, ett evigt sted. Ja. Og her slipper ønskene å røre oss. Nei. Her er tvinn personer. Ja. Tvinn originalpersoner som går til vi trygg på Jesus gjørst til en nødjan skapning. Også der til. Og så tans hangren til sarstøy med. Ja. Til sarstøy med, men sånn til en god sarstøy, med sarstøy øyne. Sier vi er det stå minnes da. Det sagt var øyne latnan og hans røyna rattferskro. Men om til sås med åttan han, og i vevn var fire med å stå, og jeg har igjen og ikke en tøyma fire der. Men nå tog jeg ikke bostad mer, og hvor skal til ente, og jeg lett at her løyve her, vi har stær på det gamla løyve. Man kan spille at kvistla vid hitje på oss selv, det er god ikke kjekker på oss. På handamatene. Ja, det var rett. Ja. Så. Det er akkurat det. Det er det. Så jeg husker om at det her eisene, Ja. at ta i god skapta mennesker, Ja. lät oss skapa mennesker og i mynd okkar, eller bøyla de okkar. Ja. Og den mynden, hon missetneist. Ja. Og tog kom faktisk en enderskapan, og vi Jesus, ta Jesus ble føtter inn i hendene heim, som menneskebatna. Guds soner og menneskesoner. Og så stender her, hoksom et her, i enden av Øren Korintbrev kapittel 3, ja. Her stender, og Herren er anden, og her som ande Herrens er frelse. Ja. Men alle vi som vi ångår for anledning avspekla dårlig Herrens, vera ombrøtt til så moment fra dårlig til dårlig som fra Herren og i anden. Altså, det vil så si at og vi, Jesus Kristus, så verer til missetna, ja. Så verer til skapt av nødjon. Så at vi i hånden vil ombrøtt til det samme som han, som mynda. Ja. Og det og i verlagan hos vi atlan vi ødlom. Ja. Og så er vi til at Herren er anden. Han er ikke en ante. Men han er anden. Vet du noe også om det? Ja, for så vidt, ja. Han er anden, altså. Ja. Det er bunta, eintal. Ja, eintal. Så alt det goddomlige er anden. Ja. Og han sier, i samrøn vid det samerske kvinna, sier Jesus at God er ande. Ja, ande. Og han er anden, sier Paulus her, da. Ja. Og det er jo en dimensjon som vi naturlig har øyla torsførst at skilja. Ja. Skal ikke si at det er for så vidt at det som hesen heimer bytter på er at alt det andalige er bare et urslut av kemiske prosessen som fyrirgengar seg i heilandene. Det er så kan man så jag vill spela kvar har sett här processen en gång då skipat här så underfullt att det är blur. Och lugga alltså som om andalig virer eisne och ta menar man vi tar skriva i år som har människor män och kvinnor har skriva eller tosa och tala och så vidare tankar som kommer ut där. Det är andaligt som så läsna men eller materialistiskt. Ja. Och man skiljer inte hettar att vi uppe av
Hver år. Ja, og i opphavet hver året, ja. Ja, året var godt. Det vil si alt det hver åren. Ja. Åren, Ja, det som det er et urslit av tog, ja. nettopp. Og som man så regner forklare vi øren tingene, og som omgang til fører noe vissere i hverdagen. Slett Ikke? Pura tamt. Pura tømt, da. Ja, Men ta og vidt være koplet inn i ja. andan, gå til evja, Ja. så hendene noe helt annet bei ui og vi okkona. Og det er en verileidje for kvant han som tror av Jesus Kristus, Ja. som ser ut litt av henne. Og grunden til at det kanskje ser ut som om at mennesker er imisk andalige seg, altså det eneste måneden jeg vil bare vente atter til det, hvordan opplyst vi om det som vi har finnet. Nettopp, ja. Ønsken av oss rykere eller fatakere enn annet at det kommer til hette rystene. Alla ja. Alle eier det. Ja, alla ja. Ja, Du eier det her, ja, som du eier, etla ser, etla leser, etla vid sida da. Det er så leis. ja. Ja, ja. Han talar om at det er om hushalt, og i fytling tøyana, at han atter skal savna alt til ått, og i Kristus. Det som er himmelen og ner, og det som er jorden er. Og i hånden har vi døysten finnes arva lot, vit og i framman undan vår og atla til te, etter tøy Johanna i setsar 4, som viskar alt etter røye vilja sunns. Fyrir av vi skulle være dårdansar til brøys, vi som framman undan at det sett vel nokkara til Kristus. Ja, Her er det. ja. Men du først, du nevnte jo sin tror det sånn her, våren kapitlet, og Jan, ja. Det var sånn, det var medelig godt. Det er sånn til å lese. Ja, Ja. Jeg har alltid sjálfur at da jeg begynte å få hitling og eisen her, da var det hatt som eisen gjør sitt verk. Nettopp det som du leser. akkurat, ja. I det ja. Og at det er ikke av verskene, at det er ikke. Men det er ikke av verskene, for jeg skal røse seg. At det er selv røse, det er sangen. Jeg glemte ut det, ikke om jeg er en frelster sin der. Ja, ja. Rett og kjørt. Ja, det er som jeg sier årene, Ja. kapitlet begynner vi, og som jeg lest ned etter, Ja. og langt ned. Altså, det viser dere klart og tydelig Ja, at det som God valgte å frelse og lytte opp, ja. var ikke noe videre i seg selv før han sette det uvidere. Nei, slett ikke. Nei. Etla, jeg vet ikke om det er helt rett sagt, på en eller annen måte har han se videre i okken, og tog vil han offre sånn egg, Johan. fyrhettere. Ja, men hvis du også om det at du nevnte jo Jan i samband med byrjanen, Adam og Eva. Ja, Han er en fullkomna plan for deg, hvordan de skulle leve. Men det glapp. ja, Jeg tror at hun lurte etter armen. ja. Som greip her og i snir undervodla. Jeg steg, ja. Ja, det altså, de hadde allar omstøver Ja, fire, altså. Alt tala i fire, og alt var godt da. Og så talte de ikke ena frasting. nei, Men det er jo så, man kan si motbøylet at Jesus kommer inn i myndene. ja, ja. Han er ikke bare en løt i øyemørsen, han er fjørte nætter i øyemørsen. Her som ikke er å få. Og ta kommer frastaren, Ja, og frastar han faktisk bare til andre sal og likam. Han bryr ved likam, han tåser om at er du sånn og godt, så sier at disse steiner skulle være breia, tog Jesus hungreie. Han var menneske, han hungreie at han har fjøret det og ikke har tids tilsyn. Og det har sagt at fjøret det er grensen fire hva menneske kan tåle, ikke at takka for i tilsynet, utan at ferske jo på likamme.
Så han hungrar til enda stender her, og fresten kommer, men han var ikke gjøre. Nei. Og han svarer bare at vi gos ekne året å skrive stender, ja. Og han fer så eisne vi honom oppa av tempeltætje. Ja, han tok han visse. Han var vel rølja vojker. Ja, Ja, akkurat. Ja. ja. Så att om man tog han visst eller fick han visst så det är så det. Men han blir han så leipa nier. Ja. Och det är en frästig faktiskt in till lokala sjalarlöva att handla upp på näka som avskräcka sal på kramat. En upplevelse kan man nästan säga, en rush på naturen. Men att det här det var inte, och det var Herren god, du måste inte fresta, säger Jesus och vi. Och så den tredje frestingen, som i verkligheten är den allvarligaste. Tog att djävulen teker ner av högt fjall och visar honom att Richard Heimsens och säger att allt detta ska vara tyst. Och du bäst vill falla ner och tillbe med. Og djevelen fikk jo valgte i heimnon, og jo vi at akkurat første foreldre svike. Og de ikke bare ble opplyst selv ved å skrive kunnskapen, men de gav i hånden valgte. Han fikk valgt av heimon, og han fikk valgt av heimnon. Og Jesus kommet for å vinne valgt i atter. Ja. Og nå skal han stande røntene. Dette han? Dette han som klarer dette? Ja. Og klarer han dette? Og han kunde finne valgt av ødlån, bare vi at akta djevelen hesa løtene, hvis liknar han ikke løyer som ikke enda fjerde, men ta hei han mist valgt av seg sjølven. Og så stod han ikke røntene som skulle til, for at han kunde prekva som et fullgott offer for okken og bøta for okkara synda, men han stod røntene. Men jeg også bare måneden mitt akkurat første foreldre, naturlige foreldre, at de hava orstagjernen, atlansmann for seg sjølvan, og kunne ete av ødlån, utan av sin ene. Ja. Og til fettla beina veien, Jesus kommer, han i øyemørsene her ønske, og han fer så grovar frestingar, at det ikke til å skilja faksa, men han sikrar, tror jeg at han sånne gods. Nettopp. Og han stedfest eisne vi han sier at Herren godtun måste ikke fresta. Nettopp, ja. Ja. Jeg skal lukke lese etter satte kapittel. Det fergetøyen. Ja, til bøten, han sier, til bøten akte foreldretikkere og i Herren om, tog det rett. Fergetøyen og møvertøyene, det jo første bøy vi lyfte. Kan du ikke lese resten av? Jo, fergetøyen og møvertøyene, det jo første bøy vi lyfte. Ja. 4 at her kan gengast vel, og du kan liva lanje i landen. Og tid fetrar, ikke bøtten tikkere til vreie, nei, fostret deg opp i tikt og anmenning herrans, tid træler aktig herrartikkere etter holden, vi øtta og bivan i einfalde hjertatikkere som verda Kristus, ikke vi egna tjeneste som teg vilja være menneskjent til vildar, men som tjenere Kristus Så tid av hjärsta gera vilja gods og tjäna av gåen hoa, eins og tid hadde tant herranon og ikkje menneskjon. Tid vidar jo at gå i ein og hver gjer kan få atter fra herranon, veri han jo træler etla frelser. Og så fer han i holdt vi herranar, kjæsten trælen, og tid herrar, gjer jo samme host vi tar, altså trælenar, og let det være at høtta. Ja. Tid vidar jo at herre, bæge tarra og tikkara, i himlonon, og tja honon ikkje mannamoner. Det sånn. Det er sånn jeg til min da jeg var som baden. Samband med at hvordan man skulle være i for sine foreldrene.
Och jag har alltid själv varit att hvis man färna ifrån och till att leva efter som reglerna som är här, ja, så är det en väldig användning av det. Alltså andaliga vinning. Det är det som det kommer ut på, ja. Ja. Och det är så löjet att man också har romtat och att det var en jenta som gick i skola Tofton, där jag var, där jag vet gick i skola, så i första tiden gick i skola. Och hon var nog så sart för sart av vara farka, så hon kom frem från Nörnstad och om man bor i Ammersvinne och gick i skola Tofton till mamman dög, ja. Och så säger Ottmar vi med, alltså Brauersson och min, han är tandlagten vi äger ett lär, Kvalvik, ja. Ja. Att en som är att han nämnde inte så nät och hon är väl helt till tandlagten och hon fortalte mer hur hon upplevde bäte och pappa mina. Ta det gick i skola. Och hon säger det att det luktas på sjur och ötlån. Det var så tryggt att vara sammen vid honom. Men det var så väldigt otryggt att vara sammen vid honom. Och i över alltså. Då kom jag också med det här. Vi föräldrarna. Jag ångar också om det att hon skulle sådana några större i åken än i hinnon. Det hon säger de gatt vi alltså. Men det mest är det att hon dömde jag vara här som vi var. Ja. Så var jag vid henne nu, när jag så igen. Hon är dig, hon är färdig. Ja. Och vi får så att jag fyllt henne. Det var alltid en stantande jag kom in till henne och uppleva att hon var en som tror jag Jesus. Och hon kan gifta sig åter. Hon är just med mannen och var inte gift åter. Och Jack här som en ånka, öliga fitt och fyrekommande. Men det var det om metallet som hon var glad för att det var uppleva Ottmar med. Jag ser inte att som kjolrös. Nej. Men jag bara konstaterar näka som en slags tjej också om viska i bandamatan. Och jag säger det också tog jag att vi som är tryggvande vi kunne gott liva för i Herran utan att vi alltid, hvis vi är övergiven till myndlöjka som räver i vrockorna och inte göra näka mer på sig tog. Hvordan andre vi också, men tog det för östen. Jag vet av Herran hvordan han vill ha det att vara motvis också som barnen, föräldrarna. Och jag har alltid haft så väckort. Ja. Alltså att det är något otroliga väckort att göras här i barnen och föräldrarna. Och det minns jag östen från bygden i Ava, så hur hovallet har varit att kunna att jag vet spalta Tofton så var det som spalta. Ser man oss. Och det är omkant till när det är akkurat mittlen att jag kan fra ett eller inte vilja spela vid hand. Ja, inte falls utanför det. Nej, så inte måste fallas utanför, ja. Och det var näka som var till dem som fåglar för det. Jag platt jag vet här och visa tjam och sommarferien och läsen, ja. Och så jag kände slags system med här fåglar för så blir det en rank med komma spela vid sig. Och jag först så spela igen. Och nu kunde jag inte en annan komma in och se man löst. Nej. Det var bara han är rätt med för alla där hvis jag sa ja. Okej. Och det tänkte mig. Jag minns så längre där än vi är tröttast av oss ner. Det var så anstatta. Ja. Det minns väl. Ja. Ja.
Så det är så ölimus fra det här man är uppvuxen. Hvis man är uppvuxen så man en ont. Det är det som jag ville det. Ja, bötnen var en ont och det var det i mitten som dotter så väl. Jag styra. Eller ongen kom att loja. Ja, akkurat. Onkel du minnes det att onkel hej så förträd av att vi var baptista. Och hela onkeln där gott. Nej. Men som ett allt det slett. Det klarar vi inte att ta det. Och det var då man måste hjälpa dem. Det inte reagera så ofta. Så det gör det bara värre, ja. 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 Det tar vi lov sett her om trälar och herrar. Ja. Så det är så mycket nekv att det må være så lest han sier, og så gjerne være stersk i herran, og i kraft vel sansara. Og så også etter det her at krevja rett, eller gjøre rett, til vi ligger øyla vel fire tjåkna krevja rett, men at gjøre rett, det kunne vi nesten bare gjøre, altså det kan nesten bare være sagt om okken, ta några skaift händer. Ja. Som vi hur reagerar vi? Reagerar vi via krevja rätt eller via gera rätt? Och jag kom så huxa om en sövn som Watchman Ni fortäller i halt är i sida gänga standa. Jo. Kvar vi har fortäller om en kinesiska rusbönta som var tryckvande och han hej en rusmarsk så högt uppe och rusmarsken tar vid att hon kräver utan jag vattna. Och så han måste pumpa vatten upp till dessa marskerna tjasara. Men här är så en bønte nedanför han som inte tryckvant, ja. Ja. Och för att släppa fra strøyn och själv så tog han bara och sätter hålla den inte ja, så att vattnet tja till tryckvant böntan och rann bara ner i hans så slapp han fra göra något. Och detta hände först en affär och den här tryckvant böntan han tar så och pumpar vatten upp att rusuna marsk och detta endetex han gör akkurat samma. Ja. Og tredje fer han gjørst det der, så kallar han brødrene til seg sammen, for jeg vet hva han vil gjøre. Ja. Og tar tog seg alt fram, og jeg kanskje omkring den verden på at du måste gjøre også sida vi han, og gjøre også via til han. Ja. Som har vært pura naturligt. Da. Ja. Og så sier han selv til endans. Han sier, ja, det kan jeg gjøre, men det rett? Ja. Spyr han. Ja. Og ta mente han i samband vi at han gjør det seg over tryggvant. Ja, Ja. det. Det rett, sier han. Ja. Og her skilts det så, og det som han så gjør det var han får først å pumpa i vatten og i tja hesten her, så la nia fire, og så pumpa han til seg selv. Ja. Og så var frier. Ja. Men dette førte så til at han ble tryggvant i eisene. Ja, så versene. Ja. Og beste spurningen at krevja rett eller at gjøre rett. Ja. Det ja. Det tar du suttja du har så løst nå. Ta suttja vi til hvordan avbjørende det fire okkene. Ja. Og at det her kunne vi ikke av okken selv. Nei, det er verst tid. Men du krafter veldig sansere. Ja. Ja. Da er han og jo. Ja. Så han har haft en om etter klara sjøvn av hva det har vært en tryggvant. Ja. Det helt sikkert. Altså. Han helt tydelig på det. Ja. At det ikke nok bare at si det som så løsning. Ja. Og så handler Ørvuse. Nei, så. Så, men hade jag avbjörnt, jag får inte säga något annat. Jag vet inte om jag själv har klarat. Nej, det Det ligger så eller tatt till och jag har ringat politien och har smält. Ja. Hvis du ikke først selv i krutskvittan. Ja. Det har vi skal ofte øye ringt. Ja. Han er neppe å komme til trygg hvis han... Politiet kom etter sånn. Og han er jo visst hva det var som sendte han. Ja. Ja, det er det. Men det faktisk det som snurr seg om seg her bei rujtjene. Ja. Og i heimen under det. Nettopp. Heimsens rujtje. Og så Guds rujtje. Ja. Som han kom for at stående og akkurat gjørstående først omfær, ja. Men friar høyde ikke for å komme og ta ved alt brøyta. Ja. Men en til ta, så lever han og i okken
Og han ikke slipper prekva seg i jøkken noen. Ja. Og det er ganske passe noe til foreldre og bøtene. Ja. Og det er så ikke at løgnen seg Jesus, hvordan han var løgjen sine foreldre. Nettopp, ja. Det inspirerer meg veldig nok da jeg var bøtene, altså at lese det og i noe sammen. Ja. Og jeg en stor lot og i tog som jeg tar til at lykkes som handler på. Akkurat, ja. Ja. Ja, det er jo en valgsignere bådskaper ta at god virkelig ble menneske. Ja. Som det onker har sagt det at Jesus han ble menneskesåneren for han kunne gjøre okken til Guds syner eller Guds bøtene. Og det er akkurat det. Ja. Og det lander man jo ut i hele. Ja. Ja, jeg kommer huske om en søv som leser i en veldig henting som leser i utfordringen for nekvån arrangerende. Og det er en maver som hever faktisk ikke i livet som så lesende. Nei. En utlidsjære som ganger jord aften og fyrir seg sjølvan og er bare følelsetoman og alt det. Men så kommer fram vi en kyrkje hver i horan og stande åpner, og han hører Sholmasanchen. Og han fer så inn og setter seg av Atasa-banka. Og presteren, han er så valgt ta og sunne pratika lese i Johannes 3:16. Og hans nere sier, han vittnar til at de årene som kom i pratikastolen, det var akkurat som pyler som får inn i hjertet til honom. Og han ble fullkomlig brøtt. Han kom til trygg. Og han sa lov, og han selv ble fullkomlig brøtt. Tøy så elsker jeg god heimen. At han gav sånn sin einborna. For jeg kvørte han som tror han ikke skal fortapes, men heva. Altså heva av et liv. Ja. Så... Ja, det er at det er så hodekkende. Nå skal jeg lese det sørste som jeg alltid mer har lest. Til åkken tryggvant, ja. Og så er han kapittel 6 og vers 2. Du er ikke lyset her, da? Nei, jeg har ikke lyset her, nei. Og så er han veldig sterk, og i herren, og i kraftveltet sansere. Lät det ikke nye alle herkleie gods, så det kunne være menta, standa det kunne væte, svika og alle på djevelsens. Det er ikke konstanter, bardagen, ikke vi blå og holdt, altså vi mennesker, men vi tikklinar og veltene, vi herrar heimsens og Jesu myskre, vi anda her, ønskaparens, og i himmelrum. Færre tog alle herkleie gods, så det kan være ment at gjøre motstoven undan det, og standa etter av vunnet sier ødlom. Etter han sier som Herren gjør okkom, jeg vet, akta, som bøtna, han sa. Standa du gjør de lentartikkere, vi sannløyka. Ja, og lærte nu brinne i ratthusene her. Jeg har som skekvar av foten om Barte Oven, og evangelium friarens djevor, og litt omframt alt dette, sjølt troarennar. Vi honom skal til være ment å sløtja atlar gløande pøylaren søndag. Det er ikke kjolm frelsenar, og svør andan som er årgods. Biande jo andan om. Ein og kvarja tog, vi atlar jo akatlan og bøen, orversen i tog, alltid jo haltande. Og biande for ötlun i nøylo, for mer vi, ja, mer skulle være given år. Ta jeg lät i munnen, så jeg vet ikke vi kan konnkjøre landamal evangelium. Det er en åndefull bøen. Jeg vil det yngste at oppleva henne, men kan mer enn gjøre, ja. Fyrir hver skuld jeg sendte på i lunsjen. At jeg skal tala vid dyrvi om det, så det som jeg øya tala. Ikke mer er ikke større hoksander om seg sjálva, som han er jaren. Nei, han er fullkomna bløtter her. Ja, og så sier jeg, men for at hit øysten skulle få at vita om vi skifter møyne, hvordan mer vet vi,
Skal Tychikos, in elskaje brøveren og tryggve tjeneren, og i herren sier tikk. Han sendte jeg til tikkara, just for at de skulle få at vite hvordan tilstender tjåkken, og for at han skal trøste gjørste tikkara. Frier være vi brøren og kærløyde vi trygg fra gode feir, og herren om Jesus Kristi. Og så det sørste her verset, nagen være vi ødlån, som elsker herre okkara, Jesus Kristus, og jeg får kanskje det like. Enda vi får kanskje det like. Ja. Ja. Det spennende. Det ordentligt, jo. Jeg må bare si at alt han frier Jesus gav, kvila som var avkjent vær. Og ljøse løyen var det nå, tog jeg mer sikvet her, og jeg også sånn jeg kom. Det kan alt som lette høyre og hjertet til som vi tar bare fram. Jeg sa togene vi tar være her, og vi tar sånn jeg var takket til konfire. Tog hver affær og jeg har hørt, akkur fra de nimiske som lusta og djeva til gater som kommer fram, så gav vi tid til sområdet til at det beia for jokken. Ja, bønnen til Paulus skal være tikkara. Ja, det så at vi alt var opplevd, oppstyrst, og i trønne, så som la seg her, tog jeg at motstående så øyelig, hvis vi gjør etter. Men hvis vi ikke gjør etter, og standa først, og i trønne, så vet vi til at vi nøyen har vi oss nedkommet til, at vi trønne har vi oss nedkommet til disse nøye som vi standa i. Og vi drevsakna vi av noen dårgods. Så det godt å kunne gjøre bruk av det som vi da finner. Jeg lever og jeg har snøye øyne, og brøvene, det verdt å lese, og det verdt at søke for å få åpenbæringer fra herren og sjalven. Og så vil jeg si at det som jeg skal si at det søgnast, at varst du kære syster i herren, eller varst du kære brøver i herren, at til høysen i atlet her, jeg får åpenbæringer til kunnskap om han. Så du skiljer vevnene bedre, så du ser hvordan øyelig kraften som virker, ta jo han røste Jesus opp fra dem deg. Og det var vi så mye kraft, vi var røst opp, og sett vi honom, og i himmelsk høymne Kristus. Og fri og øyne hetta, at mest herrens nærvær herre. Sikkert at hei herre, bid i omta, at jeg kjære, og øyne hei som arbeider, vi vis for å få et ut til akkurat fedrar, og akkurat foreldre, og til bøttene og til unge, og jeg hver det så Takk for det, ja. I Jesu navn, ja. Amen. Så hesenparsten av Hjertamal kommet enda, og vi færre at takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Færre og Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastor av Hjertamal som har vært, takk kan du finne av YouTube, om du leider under Iktus Sjånvarp. Og hesen pastoren, han kommer eisen av å være lagt her, og han kommer eisen av å sende av Skjei Kristelig Kringvarp. Så en affær, tusen takk for hesefer.